ligger på benken, så tenker jeg at det er så utrolig ubehagelig, fordi han lener seg opp på stillanleppa som jeg nettopp tok. Selve tatueringen er ikke så vondt, men akkurat det er helt for jævlig. Altså. Er det langt igjen, eller? Nå begynner jeg å tenke sånn, det er ikke så nøye. Den kan bare være halvferdig. Jeg kan bare gå. Jeg vil bare at det skal gå fort over. Jeg vil ikke skylle munnen, jeg vil ikke ha pause. Jeg vil gjøre det ferdig med en gang. Nå, sånn ferdig liksom. For å være helt ærlig, så tror jeg ikke jeg kommer til å få noen reaksjon. For folk er så vant med at jeg gjør så mye rart. Altså, jeg er nødt til å farge håret mitt, holdt på å si rosa, men ikke det blir en gang å sjokere folk.